Salam igjen, mange YouTube! Hjertelig velkommen til en flunkende ny episode av Bjabbe spiller Final Doom. Fy faen, det er så skadet å spille her. Fann skal jeg spille her? Yes! Det er en telefrag. Eller, telefrag, det er hvis du teleporterer oppå et monster, så tar du liv av monsteret. Samme faen, HP, samme faen, man. Samme skjer jo da også da hvis et monster velger å fly på deg, liksom. Så er du også daud som en snømann i juni. Kom igjen, da. Fy for satan, altså. Helvete, ass. Der, drep alle andre. Jeg skulle jo nesten tro at at et eller annet sted så var det noe som sa klikk. Og så bare ble det for mange fiender i spillet, liksom? Er det feil av meg, tenker jeg? Hvor er alt opp der, da? Nå er jeg på vei nå. Det er bare ikke noe mye spennende. Thank you.
var lettere da, hvis det var mulig å treffe han fitta. Det er i hvert fall de døde. Det må du se på som positivt. Her har vi vært. Så se. Hva skal være da? Så det skal være mulig å klare å løpe ut på det, skjønner du. Hørte jeg lyd? Alt er å sperre dører her, ja. Jeg skjønner ikke dette. Kan jeg gå over her? Nei. Og det var så mye bedre før, når bretta ikke var linjære. Når det bare... så jævla kjipt nå om dagen, liksom, kallet ut i og sånne ting. Når det bare har meg, ja, liksom. Hva er det som sier det? Det er de som aldri har spilt oldschool FPS, som har flytt rundt på sånne steder. Kanskje timesvis, og bare... prøvd å finne en nøkkel eller utgangen til det samme bretta. Det er de som sier det. Det er de som klager på dagens FPS. Han får enkel level design. Her var det. En ting som er viktig når du driver med level design, det er å kunne... det er å kunne føre... spilleren din, eller spilleren... faen da! I riktig retning. Exit, sa det. Åh, her er det mulig å ta suicide exit, men jeg vet ikke hvordan jeg gjør det. Ikke sånn. Jeg synes det er mulig, ja. Nei. Nei, ok, jeg vet ikke hvordan jeg tar suicide exit, så... Suicide Exit, for de som lurer, er en ting som de fant ut fikk seg alt for lenge siden. Hvis liket ditt kommer inn på den teleporten der, aner jeg ikke hvorfor jeg ser på skjermen, for dere skjønner jo ikke det uansett. Men det holder med at liket ditt er inne for, så... skal vi videre til neste ut. Ba-da-da-ba-da. Altså, jeg aner jo ikke hvem jeg skal ha den. Jeg har vært overalt. Hvorfor er det en pil der? Er det fordi det er som deg? Ok, det må. Seriøst, hva er greia? Nå vel.
Da har jeg i hvert fall en yellow nøkkel. Kanskje til og med klarer å løpe ut av den der. Hopp. Jeg vet ikke, så lenge de holder seg der, så kan jeg få lov. Det er aldri godt tegn når du plutselig får masse helse og masse våpen. Igjen. Fy faen, jeg er ganske flink da. Men ingenting her er nytt. Så hoppas jeg løste jo. Den kan man sjekke av. Ok. Fuck off! Blue key. Pinky demon, fuck me. Making progress, eller sånn? Men for faen da. Ja, det visste fingeren til dere. Jeg mente til spillet, men jeg er så opptatt at jeg skal se den i kameraen, da er jeg liksom... Prøv make a point, så da var jeg ikke ment til dere. Jeg skal sensurere den. Jeg skal, hvis jeg husker det. Hvorfor så lykkes vi på den der jorda? Så hva er den der blå den der? Skal vi se. Vi går på en minimap. Zoomer så langt vi kan. Vi håper når jeg ser om det skjer noe, for du ser ikke døra som åpner seg på kartet.
Hvis jeg har fått et eller annet sted nå, som er der for eksempel. Og se hvor faen var det igjen da. Det var nedover her. Hva er det ikke nedover der? Hvis det ikke var nedover der, hva er det nedover der? Faen, var det ikke der da? Det var nedover her. Det var caged. Og et avslutning av brettet er en perfekt tidspunkt på å avslutte Let's Play. Så jeg avslutter nå. Tusen takk for at du så på. Jeg er så mange glad i dere. Så snakkes vi neste gang. Tjalabing av gutter og jenter. Tusen takk for at du så på. Men nå er det dessverre slutt. Tusen takk for at du så på. Du jente og eller gutt, jeg hadde jo satt pris på om du liket video. Slang inn en kommentar eller trykka sub. Uansett hjertelig takk for at du så på. Det er dessverre slutt.